heter Halvor, og jeg skal fortelle deg litt av det jeg vet om skjeggkre. Skjeggkre et insekt som du kan finne i hus rundt om på hele jorda. Og i de siste årene så har de invadert hus her i Norge. Og de trives godt her fordi husene våre er lune og varme året rundt. For skjeggkre trives best ved 24 grader. Og med høy luftfuktighet. De liker det også mørkt og stille. Men de klarer seg med mange ulike temperaturer, og de kan også leve lenge i tørre rom. Så et eller annet sted i husene våre så finner de ganske gode vilkår. Skjeggkre blir opp til 18 mm langt. Det har tre store haletråder bak på kroppen, som er ca. Like lange som kroppen. Og så har de to antenner foran, som er en god del lengre enn kroppen. Total utstrekning blir altså over 6 cm for et fullvoksent skjeggkre. Men de starter livet sitt som et bitte lite egg, og det ligger i over 8 uker før det blir klekt. Deretter så tar det 18-36 måneder før de blir 1 cm lange, og da er de kjønnsmodne. Da begynner hunden å legge egg, og hun kan legge opp til 50 egg i året. Skjeggkreene kan bli 7 år gamle. Så hvis du får noen skjeggkre inn i huset ditt, hun og han, så vil de på et eller annet tidspunkt begynne å legge egg. Og så vokser avkommet deres til, og så begynner avkommet også å legge egg. Da begynner det etter hvert å bli veldig mange. Og det er gjerne da man oppdager det, men da har det gått en 4-5 år. Og da har man mye mer skjeggkre enn det man liker å tro. Det er også mange som har skjeggkre, men de har bare ikke oppdaget denne, for de har ikke blitt mange nok og syndige nok. Men hvis du så klarer å bli kvitt nesten alle skjeggkreene, eller du blir kvitt alle sammen, så får du nye igjen inn igjen, så er det på en måte på'n igjen. Det går noen år, så er det masse skjeggkre i huset. Men samtidig da, så bruker du ganske lang tid på å vokse og bli store nok til å legge sine egne egg. Så det er gode muligheter for å klare å ta de ut og drepe de før de når kjønnsmoden alder. Skjeggkre er kjent som papirspisere. Og du kan se beiteskader av skjeggkre på papir, at det blir små hull. Men skjeggkre kan ikke leve av bare papir. De kan overleve på det, men skal de vokse og utvikle seg, så må de ha mer variert kosthold. Og variert kosthold for et skjeggkre, det kan være døde insekter, hår- og hudrester, matrester og dyrefôr på gulvet. For de går rundt som små støvsugere og spiser det de kommer over. Mesteparten av tiden sin så holder de til gjerne i sprekker. Et eller annet sted hvor de kan klumpe seg sammen, mange av dem. Kanskje for å holde på fuktigheten og bare være sammen. Der er de mesteparten av tiden, og så er de ut på næringssøk for å finne mat. Og de gjør alle sammen, for de tar ikke med mat til hverandre. Alle går ut og spiser sin egen mat. Og det er det da man oppdager dem. Skjeggkreene går rundt i huset for å finne mat. Og da kan det hende at vi overrasker dem litt. Slår på lyset når de krabber rundt på gulvet. Og det er ikke alltid at vi helt skjønner hvor de holder til. Det vil jo selvfølgelig være mest av dem i nærheten av der de holder til, men det er ikke alltid menneskene er mest der hvor skjeggkreene holder til. Så vi ser de kanskje mest på badet og på kjøkkenet eller på enkelte andre rom, mens skjeggkreene kanskje går dit for å prøve å finne mat når de er på vandring. Skjeggkre tilhører børstehalene, og der finner vi også sølvkre. Og det er mange som lurer på hva forskjellen er, og de lurer på om de har sølvkre eller skjeggkre. Og hvis du skal finne ut om du har et sølvkre eller skjeggkre, så er det lurt å prøve å fange eller ta et bilde av et voksent individ, et stort et, for det er lettere å se forskjell. Men det er en del klassiske forskjeller mellom sølvkre og skjeggkre. Sølvkre trenger mye høyere luftfuktighet, så du finner nesten bare sølvkre i våtrom, og umiddelbart nærhet av våtrom. Det vil si bad, kjøkken, vaskerom. Du kan også finne det andre steder, men det kan være et tegn på at du har en fuktskade eller en vannskade. Skjeggkre kan gå hvor som helst i huset. De trenger fuktighet av og til. Sølvkre er mye mindre enn skjeggkre. Sølvkre blir omtrent 12 mm i kroppslengde, mens skjeggkre blir 18 mm. Midtre haletråd på sølvkre er bare halvparten av kroppslengden. Mens på skjeggkre så kan det være omtrent like langt som kroppslengden. Men du kan trenge å se på flere individ, fordi den kan jo være brekt, og da er det litt vanskelig å bruker bare haletråden som sammenligning. Rundt kanten av kroppen på skjeggkreet så er det små hår, også kjent som skjegget, som da gir navnet skjeggkre.
det har ikke sølvkre. Så hvis du klarer å studere hår langs kanten av kroppen, da vet du at du har et skjeggkre. Sølvkre har også en mye jevnere farge enn skjeggkre. I tillegg så har vi da perlekre i Norge, blitt oppdaget her de siste par årene. Det finnes også fyrkre, men de er veldig sjelden og krever en veldig høy temperatur, og derfor veldig uvanlig. Skjeggkrene spres vanligvis på to måter. Som blindpassasjer når vi flytter rundt på ting, og gjennom bygninger. Så når vi kjøper ting, enten på butikken eller vi får ting tilsendt, men ikke minst når vi flytter og tar med oss masse greier, da kan skjeggkrene lett følge med. Og i tillegg, når vi tar med oss klær, sekker og bagger hjem, fra jobb, skole, barnehage, trening, da kan det også følge med skjeggkre. Særlig blir jo da sannsynligheten stor hvis det er mye skjeggkre på det stedet, og hvis vi lar ting stå over natta, eller flere netter. Skjeggkrene oppholder seg gjerne i sprekker, men de krabber lett gjennom sprekker også, langs rørføringer, langs ledninger, og hvis de først har skjeggkre et sted i en bygning, så vil de etter hvert spre seg overalt i bygningen. De har blitt observert utendørs, men det er ikke noe kjent spredningsvei mellom hus. Skjeggkre kan spise papir og bygningsmaterialer med cellulose og stivelse, men de gjør liten fysisk skade. De regnes som skadedyr fordi de oppleves som ekle, de kan bli veldig mange, og de kan bare håndteres gjennom grundige tiltak. Hvis du vil vite mer om skjeggkre, hvordan du kan bli kvitt dem, og hvordan du kan unngå å få dem igjen, se silverfish.no.